Ja, god dag. Mitt navn er Silvia Tofte, og jeg kommer fra Senter for entreprenørskap ved Universitetet i Oslo. Jeg jobber der som kontorsjef og universitetslektor, og har i dag tatt med meg Håkon, som er en tidligere gründerskolestudent og gründer av mobilskole. Ja. Jeg skal snakke litt om entreprenørskap i utdannelse. Og hos oss så har vi forskjellige typer undervisning innenfor entreprenørskap. En av de viktigste som vi har, eller de største, kan jeg vel heller si, da er en mastergrad i innovasjon og entreprenørskap, som er en toårig grad. Samtidig som vi har gründerskolen, vi har sosialt entreprenørskapsstudie på 30 studiepoeng. Vi har enkeltemne i entreprenørskap, som på en måte er åpent for alle på Universitetet i Oslo. Og vi har da markedsføring og finansiering, som også er sånne enkeltemne som studentene kan ta. Ellers har vi også studietilbud på PhD-nivå, hvor det går fokus på IPR, team og den type ting. Det som jeg på en måte tror er veldig viktig å ta med i begynnelsen, da er det her med at vi utdanner ikke bare entreprenører. Vi ønsker ikke at alle skal bli gründere. For vi ønsker også at noen skal være der og møte gründerne når de kommer og trenger hjelp videre. Og det er da vi jo håper at vi er med på å bidra til. At vi bidrar til at det måtte komme kompetente folk i virkemiddelapparatet, i rådgivningstjenester og så videre. Men også måtte gründere. Så vi håper på en måte at studentene våre tar med seg sin kunnskap og sin lidenskap for entreprenørskap. Og så er med i fellesskap og heve nivået og på en måte denne plattformen for å på en måte dyrke nye virksomheter og skape verdi i Norge. Mastergraden vår er sånn satt opp at det er realfaglig bakgrunn. Så en er nødt til å ha en bachelorgrad innen realfag for å på en måte kunne være student hos oss. Det er et veldig internasjonalt miljø. Det er studenter fra Kina, ja, Sør-Afrika, Norge, hvor som helst, som de kommer i lag, og plutselig på en måte så får de også en utfordring, men på en måte en spennende utfordring, med å på en måte, med, i forhold til med språk, i forhold til hva relasjoner de har til da å starte opp bedrift, og så videre. Men ikke minst så har vi dette her med at noen har en mattebakgrunn, noen har fysikkbakgrunn, og noen har for eksempel IT-bakgrunn, og plutselig skal de jobbe i lag for å finne nye forretningsmuligheter. Det som også er veldig viktig for oss, dette er det samarbeidet med næringslivet. Det er vel noe av det vi måtte fokusere mest på. Og det kommer igjen med at vi bruker case fra næringslivet som studentene jobber med. Vi har flere internship-perioder i løpet av de to årene. Vi arrangerer gründercamp i lag med Ungt Entreprenørskap. Hvor vi på en måte reiser ut til en virksomhet, sånn som i høst så var vi hos Oracle. I to dager i lag med BI sine masterstudenter i innovasjon og entreprenørskap, hvor på en måte vi setter studentene litt opp mot hverandre, altså i små grupper, og hvor de på en måte konkurrerte om å jobbe med forretningsmuligheter for Oracle. Og ellers så på en måte prøver vi også i veldig stor grad å trekke inn forelesere fra næringslivet for å komme inn og på en måte fortelle sin versjon og på en måte sin erfaring med da å starte opp bedrifter, eller på en måte da kanskje jobbe i et patentbyrå eller sånne type ting. Utenom dette her, så har vi på en måte overordnet samarbeidspartnere fra næringslivet. Vi har veldig tett samarbeid med forskjellige klynger. Og der er Subsea-klyngen i Bergen, representert gjennom Høgskolen i Bergen, en viktig samarbeidspartner. Det er Oslo Cancer Cluster, som er her i Oslo, som er viktig for oss i forhold til life science-miljø. Og gjennom OCC så har vi nå startet opp et nytt program hvor vi skal sende våre studenter ned til Toulouse. Og så kommer det da franske studenter til oss, hvor de studerer ved universitetet, og så jobber de i, kluster, altså i cancer-klusteret. Så da vil jeg si at det er viktig for oss, fordi studentene våre får erfaring fra et helt nytt marked, men det er også veldig viktig for Oslo cancer-kluster og Biosante i Toulouse, fordi at de jo får en mulighet til å få kompetanse om hvordan det i praksis foregår i det andre klusteret. Selv om de er samarbeidspartner og gjør masse i lag i dag allerede. Så den, måte, den viktigheten av å på måte, få næringslivet til å måte, og, altså, aktiviteter som skaper verdi for næringslivet, og ikke bare aktiviteter som skaper verdi for studentene våre, så tror jeg er veldig viktig for at vi måtte ha et langsiktig samarbeid.
Så har vi sosialt entreprenørskap. Vi har, dette det har begynt med for 2 år siden, og en kjempestor suksess så langt. Vi har her et forkurs som de studentene tar før de reiser ut. Det er 10 studiepoeng som de tar ved Universitetet i Oslo. Og så reiser de da ut ned til Cape Town, hvor de studerer og får undervisning innenfor sosialt entreprenørskap ved universitetet der nede, og samtidig som de er ute i townshipet og jobber med sosiale prosjekter. Og det som er viktig for oss i forhold til sosialt entreprenørskap og disse studentene, det er at de skal også tenke business, selv om de på en måte tenker sosialt entreprenørskap. Vi ønsker at de skal tenke at bedriftene skal på en måte være levedyktige, og på en måte skal klare seg selv. De skal ikke være avhengig av støtte, for offentlig støtte og den type ting. Men det er veldig spennende. Og så har vi Gründerskolen, som Universitetet i Oslo koordinerer, men som et samarbeidsprosjekt mellom alle universitetene og veldig mange høgskoler i Norge. Her er det mulighet å ta forkurset til Gründerskolen, som 5 studiepoeng som man tar før man reiser ut. Kan man ta for eksempel i Trondheim, Bergen, Stavanger, Oslo, og så på en måte tar en resten, altså største del da tar en når en reiser ut. For de som ikke kjenner så godt til Gründerskolen, så reiser en da ut til forskjellige destinasjoner. Vi har Houston, San Francisco, Boston, Cape Town, som da sosialt entreprenørskap, Shanghai og Singapore, som da destinasjonene. Og når en reiser ut der, så jobber en fulltid i en gründerbedrift, samtidig som en studerer 2-3 kvelder i veka på et lokalt universitet. Og så skal en samtidig måte få med denne meierverdien om på en måte hva kunnskap har jeg. Det er da vi håper de på en måte skal lære seg, og da vi ønsker med Gründerskolen, da at studentene skal reise ut, få inspirasjon og kunnskap, og ta da med seg tilbake igjen, for så å måte skape verdi i Norge. Det som vi også ser jo at noen studenter er veldig dyktige, så de får jobb når de der ute, og så har vi problemer for de hjem igjen, men at vi satser på at de kommer på en eller annen måte til slutt, og i hvert fall bidrar tilbake igjen. Og det som vi ser da, som en stor utfordring, med, eller en spennende utfordring med på en måte, søkerne og de som skal ut på Gründerskolen, da er det her med å få dem til å være i stand til å selge seg selv. Fordi at kanskje for mange så er det første gang de skal på en måte kunne si til noen at hvorfor skal dere velge meg blant 25-30 andre studenter? Hvorfor er jeg bedre til å på en måte være ansatt i din bedrift? Og når man har studert i 3-5 år på et universitet, hvor alle de som går i klassen din har studert akkurat det samme, foreleserne dine er alltid de som kan mest, og en føler kanskje ofte at en ikke er god nok, så er det vanskelig å plutselig på en måte kunne ta all den kunnskapen og si at det, ja, dette kan jeg, dette er jeg faktisk veldig god til. Eller, som veldig mange merker, da er at det, altså, på en måte alt det han har lært i løpet av livet er faktisk noe jeg kan bidra med når jeg kommer ut der. For man har studenter som på en måte har kanskje bakgrunnen til at de har studert nordisk, og plutselig så sitter de og skriver markedsplaner og jobber med presentasjoner og strategier for en bedrift i Singapore. Og sånne ting gjør noe med en. På samme måte som noen som kanskje har vært veldig gode teoretiske, kommer ute og får et litt sånn sjokk, for det er ingen som gjør det som de har lært. Sant? Det er ingen som følger alle disse forskjellige trinnene som vi skal jo følge for å måtte utvikle noe. Så det gir en god del sånne aha-opplevelser som er veldig spennende. Og være en del av å få observere studentene mens de måtte gå igjennom dette her. Dette skal vi håpe å snakke litt om. Ja. Og det som er mest spennende, eller det som er veldig gledelig for alle oss, da er at Gründerskolen har noe til Gründerskolen Alumni, som har da en oversikt over alle studenter som er ferdig uteksaminert. Og hvert år så gjør vi en ny undersøkelse her. Og i fjor, det som ble gjort nå i høst, så svarte 69,9% at ja, jeg har lyst til å starte egen bedrift.